Og tilbake til det her med musikkhistorie i Kautokeino på 60-tallet. Tenkte jeg skulle snakke litt om, for det er jo det som jeg husker selv. Jeg er jo født i 61. Og jeg fikk nå med meg mesteparten av det som skjedde, da kan man si, etter Elvis Presley og de tider oppover. I Kautokeino har amatørmusikklivet egentlig vært ganske rikt bestandig. Hvis man ser helt tilbake til før de tider også, for eksempel, så husker jeg jo det at det var jo mange som sang og spilte i forbindelse med religiøse og kirkelige handlinger. Her var jo representanter for både pinsemenighet og baptister. Her var jo til og med Kautokeino menighet ved sognepresten drev jo ungdomsarbeid, hvor det ble sunget og spilt. Det var religiøse barne- og ungdomssanger, og mange hadde instrumenter. Mange av de lærerne som jobbet på skolen kom jo sørfra, og andre plasser ifra. Det vi kaller Horeugo og Dajar. Og mange av dem var jo instrumentkyndige. De kunne spille gitar og blokkfløyte og piano og orgel. Og noen av dem har jo til og med blitt i Kautokeino, sånn som Inge Seierstad. Og jeg husker også familien Brakke, som var et nederlandsk kunstnerpar som bodde i gamle huset vårt på Tjorro. Det første huset de bygde etter krigen her, det vi kalte for Brakka. Og de hadde jo da sang og musikk på ettermiddagstid og kveldstid for lokale unger, og startet orkester. Så det var, kan du si sånn, slutten av 40- og 50-tallet, så var musikkliv i Kautokeino. Det som jo senere kom til var jo det at man startet korps, skolekorps. Og det var jo også da lærere som kom hit og var korpskyndige, og jeg husker blant annet en som het Birkeland. Han organiserte jo korpset ganske bra da, helt på starten av 60-tallet, hvor det var veldig mange som var med. Blant annet flere av mine eldre brødre og andre kjente. Og senere så kom jo Luftforsvaret mer inn i bildet, for de hadde jo, den gangen Forsvaret hadde penger, så hadde de mye velferdsmidler, som det het, og kjøpte inn instrumenter og utstyr til soldatene som de kunne bruke på fritida. Og bygda var jo ikke større enn det at de her soldatene ble jo kjent med lokalbefolkningen og dem som kunne spille og synge her. Så det har bestandig vært noen sånn små tendenser til grupper og orkestre her oppe som har vært sånn av kortere og lengre varighet. Og jeg begynte selv å spille i korpset som, jeg tror jeg var 9 år gammel. Da var det en mann som het Mattis Astrup, som jobbet på datidens, det som nå er Sirkel K, den gang hette det vel Kauto Auto, eller Øverdis Auto. Han var verksmester der, og var fra Øst-Finnmark. Og han startet opp korpset på nytt igjen, og var veldig aktiv, og vi hadde blant annet Ernulf Bøckmann som var lærer her, og de fikk til at man startet opp med Janitsjar. Det vil si at korpset hadde også træblåsere med klarinetter og saksofoner. Og sammen med de her Luftforsvaret som jo var her som førstegangstjeneste, mange av dem, eller de fleste av dem, så var jo korpset faktisk oppe i 50-60 medlemmer. Og det er jo ganske fantastisk på en så liten plass å ha et så stort korps. Så det varte jo i mange år ifra, kan man si da, rundt 1970 oppover til 80-tallet, så var jo korpsbevegelsen her veldig aktiv, og veldig mange på den måten her som lærte å spille et instrument, lærte noter, og det ene hører jo til det andre, sånn at jeg begynte jo også da å spille i band, og hadde jo kamerater som også var interessert i det, som hadde kjøpt gitar og trommesett, og mine eldre brødre noen ganger må jeg jo da skryte litt av, for de hadde jo også sine band, og de hadde sånne fancy navn som El Bandidos og Reflection,
Og det var jo kjente folk fra Kautokeino som var med i bandene. Jeg skal ikke nevne navn nå, men de øvde jo av og til på låven hjemme hos oss på Tjorro, i sommerhalvåret i alle fall. Og jeg fikk jo da høre, ble kjent på den måten med musikk som Jimi Hendrix og Rolling Stones og det som var inn på den tida. Og den gang var det ikke så vanlig at folk hadde platespillere og kassettspillere og sånt. Det kom liksom etter hvert, sånn at det var jo veldig populært at noen hadde fått seg platespillere. Og så vi samlet jo hjemme hos dem for å høre på de her platene. Og senere så startet kommunen faktisk opp med fritidsaktiviteter for ungdom, og ansatte fritidsledere. Og de startet da fritidsklubb i kjelleren på gamle kommunehuset. Og det ble jo veldig populært, og i den sammenheng så ordnet de masse sånne her gitarkurs på kveldstid, og vi har blant annet husker så var vi der på gamle internat på Sida, der borte på Bornjarg, og hadde gitarkurs på kveldene. Veldig mange var vi med der. Og sånn så ble det sånn at det ble startet små band rundt omkring, og vi reiste med de her musikkorpset, så fikk vi reise faktisk rundt i hele Skandinavia på ferdigbetalte turer. Fordi at vi hadde jo blant annet kofte som uniform. Ordentlig kofte skulle det være, og med bjøkso og med sjauk, altså med lue, og jentene skulle ha hvite tørkler. Så det var ordentlig kofte, det var ikke noe tull. Og reklamerte det på den måten for Kautokeino og Sápmi når vi reiste på de her turene. Selv om vi jo da spilte selvfølgelig internasjonal korpsmusikk og amerikanske marsjer, så det var jo litt sånn hummer og kanari, men det var veldig artig. Og etter hvert så ble vi eldre, så startet vi litt mer seriøst, og jeg var med å starte et band som het Captain Morgan i 77. Og det holdt vi nå på med sånn i en 8-10 år, mer eller mindre. Ja, aktivt, og i første årene var veldig aktivt. Vi reiste land og strand rundt og spilte inn en del sånne her opptak på Sameradioen, og var med på en plate blant annet. Og fikk da reise rundt spesielt her i Nord-Norge på samfunnshus og hoteller og sånt, hvor det var arrangementer. Det var da, den gang da, før diskoteket tok helt overhånd, at folk danset og sving og sånt først, med gammel rock og Elvis og sånt der. Det var jo veldig artig. Vi spilte mye rock'n'roll. Så den tiden var jo veldig populært med å danse. Og selvfølgelig når diskotekene kom, så ble det jo noe annet. Da var det jo diskomusikk. Og folk danset jo da også, men det var liksom ungdomsmusikk. Det var den som da var yngre enn oss igjen som begynte å danse disko. Og resten av den historien, den kjenner vi jo de fleste av oss med de diskotekene og alt det her. Og vi vel fortsatt der i dagen da, men det var en veldig fin tid å oppleve det her med livemusikk i Kautokeino. Det var veldig aktivt, og det var et fint miljø, og man hadde mye å gjøre på kveldstid. For vi hadde jo ikke, vi hadde NRK, det var eneste TV-programmet vi hadde, og en kanal på radio. Og så hadde vi ikke internett og ingenting sånt, sånn at man måtte jo underholde seg selv. Så det var en fin tid for amatørmusikk. Og samle masse folk og være sammen om musikken og sånt der. Og det er kanskje litt vanskeligere å få til i dag, i og med at alle dem spiller kanskje hjemme lager seg musikk på data og kommer seg ut i verden på den måten. Så det var litt om den tida der. Etter hvert så har jo da Kautokeino blitt et samfunn hvor det er veldig mye musikanter og joikere blant annet. Man begynte jo da etter hvert, og joiken ble jo populær å bruke da instrumentalmusikk til. Og i dag så har vi jo selveste Same Grand Prix, som jo er en stor mønstring som jeg også har fått lov å være med på og delta i, organisere det, og vært med som kapellmester blant annet, og fått lov å ta del i denne utviklingen av musikklivet i Sápmi generelt også, og joik og her i Kautokeino. Så i dag er det jo en hel industri der. Vi har jo kjente stjerner fra Kautokeino, så det er jo
veldig artig å få lov å være med på det fra bunnen av.